Men når Jesus døde, så demonstrerte han sin kjærlighet til oss. Og nå er det også Guds kjærlighet som kommer til oss. Og nå er Guds kjærlighet utstrakt til oss først. Loven handler om at vi måtte elske Gud først. Nåden handler om at Jesus har elsket oss først. Og når vi ser at Jesus har elsket oss først, så vil vi elske Gud tilbake. Jeg kan garantere deg at det vil skje. Hvis du virkelig ser hvor høyt Gud elsker deg og denne kjærligheten, så vil du elske tilbake. Hei og velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og i dag så skal jeg ønske å stille et spørsmål. Og dette spørsmålet, det handler om dette her. Må vi holde de 10 bud i dag? Må vi holde de 10 bud? Og jeg vet at når jeg har et tema som det, så vet jeg at jeg vil få en del reaksjoner. Ofte så gjør jeg det. Faktisk en av de temaene som jeg får mest reaksjoner på, er nettopp dette her. Dette når det kommer til dette her med loven og nåden. Og om vi er under loven eller under nåden. Og kanskje spesielt dette med de 10 bud og så videre. En del reagerer med en gang og på en måte liksom har på en måte piggene ut med en gang og sier at nei, ikke ta for oss de 10 bud på en måte. Ikke, hvis vi ikke har noen lover, så vil vi gå ut og leve som djevler på en måte. Da har vi ingenting å forholde oss til på en måte. Så vi må ha de 10 bud, vi må leve under loven, vi må huske på å leve, prøve å leve så nært på en måte vi kan til bergprekene nå. Og vi må prøve å holde disse budene så godt vi kan. Og vi får reaksjoner som det. Og før jeg setter i gang her, så vil jeg bare minne om at du kan få med deg mine ukentlige undervisninger både på YouTube. Jeg har en YouTube-kanal, så få gjerne med deg undervisningen min der. Og få også med deg undervisningen min på Facebook. Jeg ligger den ute på Facebook. Jeg har noen Facebook-sider som heter Bibelundervisning. Og jeg har også to nettsteder som du kan finne. Den ene heter bibelundervisning.com, og den andre heter nettbibelskolen.com. Og jeg også finner på Spotify, og som podcast på Spotify og på Apple sin podcast. Så du finner meg også som podcast der. Ok, så kom tilbake igjen til dette spørsmålet om vi må holde de 10 bud i dag. Og mange kristne det sier det, at vi må fremdeles holde de 10 bud. De 10 bud er fremdeles viktig. Vi må undervise de 10 bud, vi må fortelle om de 10 bud ennå. Eller i hvert fall 9 av dem. Fordi de fleste de holder kanskje ikke sabbaten heller. For sabbaten er fra fredag kveld til lørdag kveld. Og de fleste av oss holder ikke det. De fleste har for eksempel søndagene som helligdag også. Men av og til så jobber vi, og av og til så, ja, det er ikke alltid vi klarer å holde den hellig. Hvis du ikke er syvende dags adventist, da, fordi de holder da helligdagen sin på fra fredag kveld til lørdag kveld. Men vi prøver å forholde de 9. De 9 i hvert fall. Og det er kanskje ikke helt at vi helt klarer å på en måte elske Gud nok, så det er i hvert fall, vi prøver så godt vi kan, men 80 i hvert fall. Og vi stjeler i hvert fall ikke, og vi prøver ikke å lyve, og kanskje jeg sliter litt med baksnakkelse av og til og sånne ting, da, og litt sjalusi og sånne ting. Det gjør jo for så vidt da, jeg gjør jo kanskje det. Så da, men det er i hvert fall de 7 da i hvert fall. Så du vet at enten så må vi holde de 10, eller så må vi kan ikke bare plukke ut noen og på en måte prøve å holde noen av dem. Hvis du skal holde de 10, så må du holde de 10. Så det er liksom, hvis vi er under de 10 bud, så må vi holde de 10 bud. Det er ikke noen vei utenom det. Men det jeg underviser i denne undervisningen, jeg sier ikke at loven er synd på en måte. Jeg sier ikke at loven, jeg gjør ikke narr av loven på en måte. Jeg sier ikke at den ikke er viktig i det hele tatt, og vi trenger ikke å bry oss om den i det hele tatt. Jeg sier ikke det. Jeg tror faktisk i et samfunn så er de 10 budene ganske viktige, fordi i et samfunn så vil ikke alle mennesker vite hvem Gud er. De vil ikke vite om hvem Gud er, og hva hans kjærlighet går ut på, og så videre. Så vi trenger å ha bud og regler som at vi ikke skal drepe hverandre, og så videre. Vi ikke skal stjele, og så videre. Sånne bud er viktige i et samfunn. Men når jeg snakker om dette, om vi er under 10 bud, så snakker jeg om dette her, om er vi på en måte
under de ti bud for å på en måte blidgjøre Gud, på en måte, må vi gjøre disse tingene for å bli rettferdige, må vi ha de ti bud for, på en måte, for å klare å leve et hellig liv, på en måte. Er det på en måte veien til å leve et hellig liv? Er det på en måte veien til hellighet, er å prøve å holde budene? Er det det som på en måte som er veien til frelsen, på en måte? Er det på en måte det som er veien til at vi på en måte skal leve hellig? Det er det det egentlig går ut på. Og er det slik? Er det det Bibelen forteller oss at vi må holde de ti bud fremdeles? Og jeg skal ikke holde på veldig lenge her i dag, og jeg kommer til å gå veldig dypt. For jeg skal ikke holde på for lenge her. Jeg har en annen undervisning som går ut på dette her med loven og nåden. Og der går jeg enda litt dypere i disse tingene her. Men gjør loven oss hellig? Klarer loven å gjøre oss hellig? Du vet at jeg har undervisningsserie pågående. På bibelundervisning.com og på YouTube også, sånn den ligger ute på YouTube også, og Facebook. Og denne undervisningsserien går ut på dette her med Fridos fra det onde. Og dette er for så vidt en liten del av den undervisningsserien også, så få gjerne med deg den undervisningsserien. Dette er på en måte litt sånn en undervisning som står litt for seg selv, men allikevel har jeg på en måte hentet ut ifra den undervisningen, som heter Fridos fra den onde. Og jeg har sagt dette her før, at i den undervisningen, så jeg har snakket om dette her, at fienden ønsker at vi skal leve under loven. Hvorfor ønsker han det? Jo, fordi han ønsker å fordømme oss. Budene er det ikke noe feil med. Budene er gode. De er perfekte. Det er slik de burde være. Det står i Bibelen, og det var Gud som ga dem til Israels folk. Så Gud ga dem. Og de var perfekte. Men problemet er at vi ikke er perfekte. Og fordi ikke vi er perfekte, så kunne synd, og synd er en makt. Og du kan også si at synd er på en måte en av djevelens våpen og makt, egentlig. Det er egentlig hva det er. For å være helt ærlig. Så her, synd er en makt som djevelen bruker. Djevelen står bak synd. Det er ikke Gud som står bak synd, det er djevelen som står bak synd. Så det som står for eksempel om i Romerne 7, så står det at synd benyttet seg av budet. Han benyttet seg av budene, egentlig. Og fordømte oss. Og Paulus snakker om dette her, om meg, elendig menneske, hvem kan fri meg fra dette dødes legen, og så videre. Hvem kan gjøre det? Og han snakker om, egentlig om loven der. Hvis vi lever et liv under loven, så vil vi føle på dette her. Det er ingen vei ut. Jeg prøver så godt jeg kan, men jeg får det ikke til. Hvem kan fri meg fra dette her? Og så fortsetter han og sier at derfor er det ingen fordømmelse for dem som er i Jesus Kristus. Så egentlig så har jeg gitt svaret her allerede, men det er en del som tenker likevel at vi må leve etter de ti bud for på en måte være hellig, på en måte. Vi må leve etter de ti bud for at Gud skal være fornøyd med oss. Vi må leve etter de ti bud for at vi er kristne ved nåde. Vi ble frelst av nåde. Ja, det er greit. Det var ikke noe vi gjorde oss fortjent til. Det var på en måte av nåde at vi ble frelst. For det står veldig klart i Bibelen. Men etter at vi har blitt frelst, så må vi fremdeles holde de ti bud. Vi må fremdeles, og det er ikke bare snakk om de ti bud, kanskje det er snakk om, at du må be, du må lese i Bibelen med mye, du må gjøre dine hellige ting som du pleier å gjøre, på å si. Du må gjøre de forskjellige tingene. Du må vitne om Jesus, du må på en måte være god, du må holde deg unna synd, du må ikke synde, og så videre. Vi har laget mange bud og regler i tillegg til de ti bud, på en måte. Og en del sier at vi må gjøre dette her, i hvert fall vi må prøve. Vi har fått prøve så godt vi kan. Vi må prøve så godt vi kan å leve etter bergprekene, for eksempel. For i bergprekene så nevner Jesus de ti bud. Han snakker om det med å ikke drive hor, og det å på en måte myrde, og så videre. Han sier faktisk dette her, at det står at de ikke skal myrde. Men hvis du er sint på din bror, og kaller han en dust, eller raka, som det står. Det betyr dust, egentlig. Hvis du sier din dust til din bror, så er det like ille som om å myrde. Hvis du ser på en kvinne med lyst i ditt hjerte, så har du allerede begått hor. Og Jesus siterer de ti bud. Er det det Jesus sier, at vi må prøve å følge dette her? Må vi prøve, for nå som vi er kristne også, må vi prøve å følge dette her? Må vi prøve å ta sammen og prøve å følge dette her? Og det er mange som tenker at ja, vi må det.
Men jeg kan fortelle deg en annen vei i dag. Jeg skal fortelle deg en annen vei i dag. En bedre vei. Og du kanskje lurer på, hva er det? Noen sier at ja, men det handler ikke lenger om de 10 bud. Men det handler om de 3 bud. Jeg vet ikke om du har hørt om det. Og det har jeg hørt veldig mange sitere. Ja, det handler ikke om de 10 bud, det handler om de 3 bud. Og hva er de 3 bud? Jo, du skal elske Gud. Du skal elske det neste som deg selv. Og faktisk så snakker Bibelen om at du skal elske Gud av hele ditt hjerte, av hele din makt, all din makt og all din kraft og hele din sjel og det neste som deg selv. Det er egentlig det snakkes om. Men de 3 bud om å elske Gud av hele ditt hjerte, all din makt, all din kraft og det neste som deg selv, det er fremdeles de 10 bud. Mange ser ikke det. De 3 er fremdeles de 10. Hvis du ikke tror meg, la oss lese her. La oss lese her i Lukas for eksempel. Han nevner dette flere steder, så faktisk du kan finne det flere steder. Men i Lukas er sånn, så følg med på hva som det står her nå. Hva som Jesus sier her, eller hva sammenhengen er egentlig. Så la oss se her i Lukas 10. Lukas 10, 25-27. Og da står det at å se en lovlærd, eller det er også, du kan også kalle det, det er også fariserne der, og så videre. En lovlærd stod frem og fristet ham. Legg merke til at han snakker om å friste ham, friste Jesus. Og sa, mester, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv? Og han sa til ham, Jesus sa til ham, hva er skrevet i loven? Så det er tema her er loven. Hvordan leser du den? Han svarte og sa, du skal elske din Gud av hele ditt hjerte, av all din sjel, av all din forskraft, av hele ditt sinn, og de neste som deg selv. Legg merke til dette her, at dette handler fremdeles om loven. Sammenhengen her er loven. Disse 3 tingene oppsummerer loven. Elske din Gud av hele ditt hjerte, det oppsummerer de første budene. Og det neste som deg selv handler om de neste budene. Det å stjele for eksempel handler om å elske sin neste. Hvis du ikke stjeler, så handler det om å elske din neste. Så disse 3 tingene, det oppfyller loven. Men det er fremdeles loven. Og mange er ikke klare over det. At selv de 3 handler faktisk om loven. Og klarer du å følge disse tingene også 100%? Klarer du å elske Gud og hele din sjel, all din makt, all din kraft, og med ditt sinn og med dine tanker. 100%. Klarer du å elske Gud? Klarer du å elske din neste også, som deg selv? Klarer du å gjøre det? 100%. Og svaret på dette tingene er, både på loven, både de 10 bud og på de 3 bud, er at nei, vi klarer ikke det. Vi klarer ikke å oppfylle loven. Og når vi ikke klarer å oppfylle loven, så har vi noe som heter fordømmelse. Fienden bruker det til å fordømme oss. Det er ikke Gud som fordømmer oss faktisk, men det er djevelen som bruker budene til å fordømme deg og meg. Og hvordan kan vi bli fri fra denne fordømmelsen? Det var også en rik mann som kom til Jesus en gang og sa at hva skal jeg gjøre for å arve liv? Jeg har holdt budene. Jeg har holdt budene siden jeg var ung, siden jeg var liten, så har jeg holdt alle budene. Jeg har gjort alt rett. Og Jesus, det står faktisk at Jesus fikk medynk, eller han fikk kjærlighet for denne personen og sa til, en ting mangler du, gå bort og selg alt du eier til de fattige. Og denne mannen gikk bedrøvet bort. Og hva er sammenhengen her? Hva er det som gjorde Jesus bedrøvet egentlig? Jeg vet ikke om du har tenkt over det, hva er det som gjorde, han fikk kjærlighet for denne personen, men han ble bedrøvet. Hvorfor ble han bedrøvet? Jo, fordi denne personen, han satte sin lit til sin rikdom og til seg selv. Til at han hadde oppfylt loven så godt som mulig. Han skjønte ikke at han selv trengte en frelser. Og budene har en hensikt. Det Jesus sier i bergprekenen har en hensikt. Så de 10 bud, og ikke bare de 10 bud, men loven har en hensikt. Og hva er hensikten? Hensikten er å vise oss at vi er, rett og slett, for å si det på en enkel måte, at vi er syndere. At vi ikke strekker til, at vi ikke når opp, at vi ikke får dette til selv. Vi klarer ikke i tanker, ord og gjerninger å følge Guds bud.
Så enkelt det. Vi klarer ikke det. Det umulig. Vi klarer, kan ikke sette vår lit til oss selv. Og det det som poenget. Det poenget til Jesus. Og hvem det Jesus ønsker at vi skal sette vår lit til? Jo, til ham. Og kanskje du tenker at, men hva slags bud skal vi følge da? Det må jo være noen bud vi skal følge. Og det ett bud som Gud ga oss, som Jesus ga oss. Han sier at jeg gir dere et nytt bud. Johannes 13,34. Dette like før Jesus ga sitt liv for oss, før han døde. Og i Johannes 13,34 så står det at et nytt bud gir jeg dere, at dere skal elske hverandre slik jeg har elsket dere. Skal dere elske hverandre? Vet du om du tenkte, hvorfor snakker han om et nytt bud? Hvorfor dette et nytt bud? Hvorfor det på en måte, hva slags bud det egentlig jeg snakker om her? La meg lese et skrift til i Galaterne. Galaterne 5,14. Da står det at for hele loven oppfylt i ett ord. Nemlig dette. Du skal elske det neste som deg selv. Jeg vet ikke om du har lagt merke til noe her. I de to skriftstedene jeg har nevnt her nå. Hva det som forskjellen på dette skriftstedet og det skriftstedet som jeg viste deg først her i Lukas? I Lukas så nevner dette her at du skal elske din Gud av hele ditt hjerte, all din kraft, all din makt og så videre. Og de neste som deg selv. Hvorfor nevnes ikke det her i Galaterne, for eksempel, eller i det som Jesus sier, dette nye budet som jeg gir til dere? Elsk hverandre slik jeg elsket dere. Hva det for noe med dette budet som annerledes? Jeg skal gi deg et svar her nå, veldig snart. Men nøkkelen ligger i det som Johannes sier her, faktisk. Slik jeg har elsket dere. Slik jeg har elsket dere. Det her svaret ligger. Og hvorfor ligger svaret der? Det kan du tenke på det. Hvorfor utelater Jesus og Paulus at du skal elske din Gud av hele din sjel, all din makt og all din kraft? Hvorfor utelater Jesus og Paulus dette her? Hvorfor gjør han det? Hvorfor nevner ikke Jesus dette her lenger? Det handlet om i Lukas var loven og en fariser som nevnte dette her. Mens her sånn så det Jesus som snakker konkret til sine disipler, og Paulus snakker konkret til sine disipler også egentlig i Galaterne. Og hvorfor nevner ikke Jesus og Paulus dette? At vi skal elske Gud? Og det mange som kanskje blir litt sjokkert når de tenker, men det er jo selvfølgelig handler om at vi skal elske Gud. Vi må ikke glemme det, at vi må elske Gud. Og jeg tror ikke Jesus glemte det. Men svaret ligger også i 1. Johannes. Der det står at kjærligheten ikke dette, at vi har elsket Gud, men at Gud har elsket oss først. Det handler ikke om at vi skal elske Gud først, men det handler om at Gud har elsket oss først. Det det handler om. For det elsker Gud av hele vår sjel og all vår makt, det umulig egentlig for å få til egentlig. Men vi må se at han har elsket oss først. Og det nettopp det Jesus sier, slik jeg har elsket dere. Jeg har elsket dere først. Kjærligheten i dette. Ikke at vi har elsket ham, men at han har elsket oss først. Og i Johannes brev også så står det dette her at vi elsker fordi han har elsket oss først. Så det handler om å se kjærligheten. Se at han har elsket oss først. Og det her som viktig for oss nå. Hvis vi gjør dette her sånn, så vil vi ikke synde. Det er ikke en oppmuntring om å synde. Nåden ikke en unnskyldning til å synde. Men nåden en hjelp til at vi ikke synder. Nåden handler om Guds kjærlighet. Vi trenger å se hans kjærlighet. Det når vi ser hans nåde, hans kjærlighet, hans tilgivelse til oss. Slik jeg elsket dere, elsker hverandre. Når vi ser hvordan han har tillit oss, så vil vi gjøre det mot vår neste og mot oss selv. Og vi vil elske Gud tilbake. Når jeg så at min kone elsket meg, så elsket jeg henne tilbake. Og det motsatte. Kjærligheten går to veier. Loven handler om at vi må elske Gud først. Det gikk bare en vei egentlig. Men når Jesus døde, så demonstrerte hans sin kjærlighet til oss.
Og nå det også Guds kjærlighet som kommer til oss. Og nå det Guds kjærlighet utstrakt til oss først. Loven handler om at vi måtte elske Gud først. Nåden handler om at Jesus har elsket oss først. Og når vi ser at Jesus har elsket oss først, så vil vi elske Gud tilbake. Hvis vi virkelig oppdager den kjærligheten, så vil vi elske han tilbake. Uten betingelser, håper jeg. Uten, det vil skje, garantert. Jeg kan garantere deg at det vil skje. Hvis du virkelig ser hvor høyt Gud elsker deg, og denne kjærligheten, så vil du elske tilbake. Du er skapt slik. Du er slik. Du har fått en ny ånd på innsiden av deg også. Så du vil elske han tilbake. Derfor så er vi ikke under loven lenger. Vi er under kjærligheten. Under nåden. Efeserne også snakker om dette her, at Efeserne 4:32, at vær gode mot hverandre, vær barmhjertige og tilgi hverandre, slik Gud har tilgitt dere i Kristus. Sånn, den er en oppfordring til å gjøre det samme som Jesus har gjort imot oss, med han tilga oss. Gjør slik med andre. La oss være slik med hverandre også. Spre denne kjærligheten. Ikke hold den for deg selv, men spre den. Vær barmhjertige. Vær gode mot hverandre. Se hvordan Gud har elsket oss. Se hvordan Kristus har elsket oss. La oss gjøre det samme med hverandre. Det er det budet vi har nå. På samme måte som Jesus har elsket oss, la oss elske hverandre. Det er det budet som vi trenger å følge. Hvis vi følger det budet, så vil vi oppfylle alle andre bud. Alle andre bud er oppfylt i dette her. Men vi har en fiende som ikke ønsker at du skal se denne sannheten. Og det er noen som virkelig blir opprørte. En del kristne blir opprørte når de hører når jeg snakker om disse tingene. Når jeg underviser med det at vi ikke er under loven. Og jeg har faktisk opplevd det at jeg har blitt utskjelt på en måte på nettet for å være en vranglærer, fordi jeg underviser deg her i dag. Men les din egen bibel. Les de skriftstedene jeg har vist deg her i dag. Og du ser om du ikke faktisk ser det samme. Og jeg tror så absolutt at det er noen religiøse ånder som absolutt ikke liker dette her. Som jeg nevnte sist gang. Få med deg siste del av denne undervisningen siste uke. Og den vil gjerne ha deg bundet og undertrykt i fordømmelse og frykt og skyld. Den vil gjerne ha deg inn i frykt og skyld og døm, skam og alle disse tingene. Fienden ønsker å ha deg inn i disse tingene. Og hvis vi lever under loven, så vil vi oppleve dem. Men Jesus har sagt at han kom for å sette oss de undertrykte fri. Han kom for å sette oss frihet ifra lovens forbannelse. Rett og slett. Galaterbrevet snakker om det. Han satt oss i frihet ifra lovens forbannelse. Så la deg ikke lure. La ingen fordømmelse komme inn. For det er ingen fordømmelse for dem som er Jesus Kristus, som det står i Romerne 8:1. Det finnes ingen fordømmelse for dem som er Jesus Kristus. Og det er der vi må leve. Vi må leve under nåden. Vi er ikke under loven. Så mitt svar på dette her, må vi holde de 10 bud. Men jeg holder de 10 bud, mener jeg, da må vi følge dem 100%. Det handler ikke om det lenger. Det handler ikke om de 10 bud lenger. Det handler om kjærligheten. Det handler om at Gud har elsket oss først, og det handler om å elske vår neste som oss selv. Det er det det egentlig handler om. Og ja, vi trenger å elske Gud tilbake. Vi trenger å elske Gud. Jeg sier ikke at vi ikke skal elske Gud lenger. Men det handler om at han har elsket oss først. Og da vil vi elske ham tilbake. Det er slik vi lever i den nye pakt, under nåden, under kjærligheten. Vi lever under kjærligheten og ikke under loven som fordømmer oss. Så jeg håper at dette ga deg et godt svar i dag. Jeg håper det. Og hvis du skulle ha noen spørsmål eller kommentarer, så føler jeg fri til å skrive meg en mail på tore@bibelundervisning.com, eller du kan gå på bibelundervisning, og du kan sende meg en kommentar der. Hvis du kommer inn på YouTube, så du kan også legge igjen en kommentar der i kommentarfeltet, hvis du skulle ønske det. Så gjør gjerne det, hvis du skulle ønske det. Og på Facebook også, så er det mulig å kommentere der også. Så føler jeg gjerne fri til å gi en kommentar. Og også helt til slutt, hvis du skulle ønske å gi en gave til en tjeneste jeg gjør på nettet, eller her ute som jeg jobber i Nord-Thailand også, så føler jeg fri til å gjøre det. Og du kan gi en gave på Vips 990 354. Vips 990 354.
Ok, det var det jeg hadde for deg i dag. Og kom tilbake igjen og lytt til min ukentlige undervisning på, både på bibelundervisning.com, på YouTube, på podcast og så videre. Så føler jeg fri til å gjøre det. Gud velsigne deg.